Løft litt i garna, kjenn. Åh, se den da! Ja. Denne er ikke lett, ass. Nei, men jeg tror jeg også, jeg tror faen meg over 14 kilo. Den er så feit. Eneste er kanskje 5 cm for kort. Bye bye! Det er så satans deilig å dra de svina her.